Dessverre er det slik at når mange ferdes i våre nasjonalparker, ja, så blir det liggende igjen litt rester. Det er fort gjort å glemme et sjokoladepapir, eller litt appelsinskall, eller kanskje en fiskesnøre som henger igjen i et tre. Men slike søppelrester, ja, de gjør at folk enda lettere roter litt mer i marka. Og i tillegg så er det jo ikke bra for miljøet. Nei, dyr og fugler kan ta skade av søpla som vi legger igjen. Og ligger den lenge nok, så vil den også kunne brytes ned til mikroplast, som flyter ut i elvene og havner i fisken, som vi fisker opp og spiser. Så plukk opp søpla di, og annen søppel du skulle komme over i parken. For det er ikke alltid at det som er lagt igjen, er lagt igjen med vilje.